Du har kanskje hørt begrepet «Your vibe attracts your tribe». Det begrepet kunne ikke vært mer riktig. Hele sammensetningen av livet på jorden foregår gjennom konstante, vedvarende vibrasjoner som mange ikke legger merke til, fordi disse vibrasjonene manifesterer vår fysiske virkelighet via vann og jord. Lyd og vibrasjoner skaper liv og symmetriske geometriske former i all dynamisk materiale. Akkurat som planeten vår så består alt levende av omtrent 70% vann og 30% jord, og det mest lettpåvirkede elementet, altså vannet, blir inngangsporten til å dyrke frem livet her på jorden via vibrasjoner. Hvor kommer så disse vibrasjonene fra som manifesterer livet her på jorden? Lyd og vibrasjoner skaper liv og symmetriske geometriske former i all bevegelig materiale i hele universet. 2 planeter videre ut fra jorden finner du planeten Saturn med sine kjente ringer, og på Saturns nordpole finner du en evigvarende storm formet som et heksagon. En slik sekskantet storm er i utgangspunktet umulig hvis ikke det er konstante vibrasjoner involvert som opprettholder denne spesielle formen. Vibrasjoner fra Saturns kjerne som også viser seg visuelt via planetens ringer. I antikken ble den mørke solen, altså planeten Saturn, omtalt som Lord of the Rings, fordi planeten er jo nettopp herre over ringene eller vibrasjonene som den kontinuerlig sender ut for å manifestere og opprettholde livet via elementene her på jorden. Årsaken til at det finnes mange forskjellige typer menneskeraser på jorden er fordi vi helt innledningsvis under Saturns formgivningsprosess har blitt manifestert frem med ulik elementær sammensetning fra de forskjellige kontinentene. Det tydeligste visuelle eksempelet på Saturns konstante vibrasjoner via vannet her på jorden er snøfnugget som imiterer vertens oppførsel ved å vibrere frem en geometrisk, symmetrisk form fra sitt sentrum. Snøfnugget består av rent, frosset vann uten at jordelementet er bundet inn, og nettopp derfor blir Saturns elementære vibrasjoner synlige for det blotte øyet i snøfnugget, selv om det på samme måte også er til stede i absolutt alle former for manifestert bevissthet her på jorden. Flere spekulerer også i om at årsaken til at FM-nettet er blitt fjernet er fordi man uforstyrret skal slippe de saturniske vibrasjonene på folkemassene, for å lettere lede den menneskelige ufødte organismen til elementet luft. I 2001 brukte også lyddesigner Brent Birch faktiske lydopptak av vibrasjonene fra Saturn i spillefilmtrilogien Lord of the Rings i spesielle utvalgte scener. De saturniske vibrasjonene omtales ofte som The Flower of Life og er grunnlaget for eksempel Davidstjernen med heksagonene i midten. Heksagonene som i 3D blir kuben for elementet jord, og de 2 pyramidene i Davidstjernen blir i 3D as below, so above, for elementet luft. Israel leder oss på denne måten via vannets lov ut av kuben, eller kokongen, til luft, hvor vi skal spre våre vinger. I motsetning til den naturlige geometriske Davidstjernen som representerer den florerende og vitale naturen her på jorden, finner vi den kommunistiske satanistiske pentagramstjernen som ikke har den samme naturlige symmetrien som Saturns vibrasjoner ellers avgir. Pentagrammet fungerer derfor som et avvik fra livets blomst, et avvik som kun er oppnåelig hvis man blander inn eksterne tredjeparts negative vibrasjoner, mens en naturlig formgivningsprosess fra Saturn er pågående. Boken og filmen Lord of the Rings handler ikke om Saturns død, men om menneskehetens gjenfødsel ut av den negative kuben, eller kokongen som gir oss motstand i vokseprosessen. Gjenfødsel betyr at vi skal fødes på nytt fordi vi har eksistert i en eller annen form før. Altså vi skal vekk fra det plantede avviket eller larven som via elementet moder jord skal komme til sin nye, tilpassede form. Vi er i prinsippet kun nylig ankommende oppdagelsesreisende vaklende på et ukjent territorie. Et fremmedelement som har skapt ubalanse i en helt ny
kultur, der Saturn ikler oss våre biologiske drakter før våre evner skal få lov til å utfolde seg og spille på lag med det etablerte livet ellers på denne jorden.